gjerne vi møtte hverandre, vel egentlig når jeg jobbet på Texaco. Men for meg da, så var han bare en arbeidsmann, så var innom, så jeg la egentlig ikke så veldig mye merke til han da. Ja, første gang jeg møtte Natalie, det var når hun jobbet på Texaco. Hun lagde alltid hamburgere til meg, så siste dagen hun jobbet der, da skrev hun en fin hilsing på Eskot med maten oppi, og takte for meg som kunde da. Jeg har alltid egentlig sagt at jeg skal ha en mann som er ganske like pappa. Og det har jeg funnet nå. Jeg har funnet en tålmodig, og snill og rolig mann. Natalie, hun er en kjempejenta. Hun er veldig snill med meg og skjemmer meg ut, så jeg er veldig glad i hun. Så spurte jeg han litt hvordan han ville ha bryllupet. Hvordan han hadde sett for seg. Han hadde jo ikke de store tankene da, men han sa det, for han er jo Amerika viktig. Og da var, jo datoen egentlig veldig lett. Da ble det 4. juli. Når vi begynte da å planlegge bryllupet, så var diskusjonen hvor vi skulle være henne. Og da fant vi ut at vi ville være på Håland på gården og ha et utebryllup med telt. Så vi begynte å undersøke litt med hvordan vi skulle få tak i telt og hvordan vi skulle rigge dette. Og i den forbindelse så fant mamma ut at vi måtte skyte vekk det fjellet bak huset så mye at vi kunne ha en plass å ha det teltet og bo på en garasje. Så det har vært ganske mye arbeid der det siste halve året å få alt dette til. Ha Natalie Omdal som står ved din side til din ektefelle. Ja. Vil du ha Bjarne Solli som står ved din side til din ektefelle? Ja. And may we ask for a kiss? And we all say yeehaw! Kom igjen! Yeehaw! Kommet hjem fra bryllupsreisen. Vi var i USA, og der var vi landet med i Minneapolis i Minnesota, og
kjørte gjennom 11 stater, og det ble jo 13 stater. Og det ble jo 850 mil før vi var ferdig med turen, så det ble mye kjøring, men vi hadde jo 24 dager på. Nei, nå begynner jo neste fase i livet for oss, da vi får en liten baby. Det blir jo spennende. Ja, det blir en liten gutt. Det blir en liten gutt, ja. Det blir nytt og sikkert mange søvnløse netter. Ja, det gleder vi meg til. Nei.